Hallo, alle sammen. Som alle veit, så er det jo koronatider. Koronatider, det medbringer fort veldig mye endring. Så jeg har erfart det, at alle deler jeg bestilte traktoren min, de kommer ikke som først antatt. Det går ei stund før de kommer, så det går ei stund før en får starta opp med verksted vedlogg. Men vi har prata litt, da, og funnet ut at vi vil gi dere en liten ting. Så det vi skal starte med nå, vi skal begynne å streame 3 dager i veka. Det vil da bli dager det ikke er sending på naboserien. Så det vil bli tirsdag, torsdag og lørdag. Da streamer vi. Blir vel 2 timer per stream, hvis ikke husker helt feil. Det vi vil gjøre, vi vil bygge en serie med dykker på stream. Så vi skal starte opp med 3 forskjellige gårder, som f.eks. at Akbar har ja, sau, Kevin har ku, f.eks., og at jeg har gris. Så skal vi bygge gården med dykkene og lage en streamserie med dykkersåra utover. Vi er litt usikre på om vi klarer å starte den veka her. Vi håper på å kunne starte om torsdag. Så det spørs på hvor mye jeg får gjort med å bygge og gjøre klar server, da. Hvis ikke rekker det, så kanskje vi klarer det lørdag. Kommer litt an på om de andre girer på å ta det nå på lørdag. Og hvis ikke, så begynner vi med dette tirsdag i neste uke. Så da jeg får ikke gjort så mye annet enn å si beklager pga. det med korona. Delene kommer når de kommer. Når de kommer, så starter jeg den verkstedveiloggen. Så da kanskje den kommer midtsommers eller på høstparten, da. Men den kommer når deleliten kommer. Så da håper jeg dere har satt pris på tiltaket vårt, som vi kan koble av og tenke på litt andre ting enn korona. Og sitte og spille sammen og ha det moro. Så møt opp. Det blir åpent for alle. Yes. Fram til neste gang sier jeg takk for nå, og ha det bra.